Skal vi til pelsdyrbransjen, for en av pelsdyrfarmerne som Mattilsynet politianmeldte er den største minkoppdretteren i Norge. Bonden har i flere år hatt vedtak mot seg for dårlig dyrehold, men får fortsatt drive videre. Det får han også nå, selv om han er politianmeldt. Bonden har også støtte fra pelsdyrlaget. I pelsdyrland på Jæren har den største minkbonden i landet en av sine farmer. Da Mattilsynet kom til pelsdyrhallene her i sommer, fant de så mye stygt at bonden nå er politianmeldt. Likevel, bak gitterne her er det fortsatt full drift. Mattilsynet har ikke stengt aktiviteten ved gården. Hva håper dere kommer ut av en politianmeldelse? Nei, vi håper jo at saken blir etterforsket. Det håper vi. Da blir jo saken blir oppklart. Og da, vi er opptatt av at disse sakene også får en behandling i politiet. Det politianmeldte anlegget eies av Jan Gjesdal og ruver i landskapet. På tilsynet her i sommer måtte 6 dyr avlives med hastevedtak. Skadene Mattilsynet fant er beskrevet i tilsynsrapporten. Raut og fuktig sår. Ubehandlet sår. Mistet deler av en fot. Dehydrert. Bonden selv er sitert i rapporten. Eier uttalte også at kvalpene fikk lære å ta til seg vatten, drikke selv, eller så fikk de bare daua. Hei, jeg kom til Jan Gjesdal. Bonden ønsker ikke å la seg intervjue. Han vil at pelsdyralslaget som har sertifisert han skal tale hans sak. For bransjeforeningen som sier de jobber for å rydde opp har støttet bonden i et krast brev til Mattilsynet. Du mente at det hadde naturlige forklaringer, mye av det Mattilsynet påpekte her. Ja. I brevet skriver pelsdyralslaget at Mattilsynet kom på et tidspunkt hvor det naturlig er mye skader, og uttaler. Hvis dette er å anse som svært alvorlig, bør enhver produksjonsdyrholder leve i konstant frykt for å bli Mattilsynets neste medieoppslag. Hva tenker du om at han nå er politianmeldt etter at du skrev dette støttebrevet da? Jeg vet jo ikke konkret hva han er politianmeldt for. Det kan jo være andre forhold også. Dette er en del av anmeldelsen? Det vil jeg jo gå ut ifra. Det er jo logisk å tenke seg det, ja. Hva tenker du da om at du har gått ut og støttet han da? Og så synes Mattilsynet det er så alvorlig? De kan jo fremdeles ha ulike faglige oppfatninger. Storbonden som støttes har disponert mange tomter i Norge i flere år med pålegg og vedtak mot seg. Alt i 2004, det året Mattilsynet ble etablert, ble han bedt om å stenge en minkfarm. Men kort tid etter startet bonden opp igjen et annet sted, for NRK opplyst. Da Mattilsynets inspektører kom i sommer, fant de følgende beskjed i bondens journalperm. Jævla Mattilsyn. Vi får bekreftet at det er bonden selv som har skrevet meldingen. NRK får også vite at ikke bare pelsdyrholdet, men også bondens sauehold er blitt politianmeldt. Mattilsynet fant store skader og uholdbare forhold, også for disse dyra. I byråkratspråket så er det svært, svært, svært alvorlig. Presidenten i den norske veterinærforening har fått lese flere av Mattilsynets rapporter fra gården. Når man snakker om den største, så tenker man også kanskje automatisk den mest profesjonelle, den mest veldrevne, den mest suksessfulle. Og hvis det å være størst da blir det samme som å være versting når det gjelder dyrevelferd, så er jo det fryktelig trist. Også i går var Mattilsynet på besøk på bondens gård. De sier de følger ham tett nå, men selv etter år med konflikt, så stanses ikke driften. For pelsdyrbonden med 42 000 mink bare her, er det god butikk. Pelsdyrselskapene hans går med millionoverskudd. Etter at Dagsrevyen i går kunne vise 9 bilder fra 24 pelsdyrfarmer over hele landet, må Mattilsynet tåle kraftig kritikk for ikke å gripe inn. Jeg tror Mattilsynet er engstelig for å ta i bruk inngripende virkemidler i forbindelse med dyrevelferd. Som jurist var Live Kleveland med på å utforme et strengere regelverk som Mattilsynet innførte i fjor vinter. Pelsdyrbønder som står bak lovbrudd kan nektes å drive farmen. Men ikke en gang har Mattilsynet brukt dette virkemidlet mot pelsdyrbransjen. Det vanlige er jo at man trapper opp.
Man begynner da i og for seg med hastevedtak, kommer med pålegg, slik at vi griper ikke til det kraftigste virkemidlet vi har i verktøykassen med en gang, unntatt det helt, helt spesielle tilfeller. Jan Gjesdal i Rogaland ble meldt til politiet av Mattilsynet, men får fremleis drive farmen. Det samme gjelder Ottar Tveit i Telemark, som Dagsrevyen omtalte i går. Også han får lov til å drive videre, selv om Mattilsynet gjorde funn de vurderer som klare lovbrott. Mattilsynet har hjemmel til å ilegge dyreforbud i nettopp denne type alvorlige brudd på dyrevelferdsloven. Ottar Tveit sier ettermiddag at han nå på eget initiativ vurderer å legge ned drifta. Internt i regjeringa øker presset på å legge ned hele næringa. At en næring etter så mange sjanser, så mange avsløringer, fortsatt er der. Jeg har mistet helt tilliten til næringa, og nå må vi ta grep og avvikle den. Ja, Trygve Slagsvold Vedum, har du mistet tillit til næringa? Så jeg baserer meg på de faglige vurderingene som ble gjort rundt norsk pelsdyrnæring. Altså, min forgjenger Lars Peder Brekk stilte jo strengere regler til norsk pelsdyrnæring. Han påla Mattilsynet av hyppigere kontroller og også tydeligere sanksjoner. Og når Mattilsynet nå gjør en vurdering av forholdene i norsk pelsdyrnæring, så sier de at forholdene har blitt bedre for norske pelsdyr, og at de tiltakene som min forgjenger Lars Peder Brekk satt i verk, har hatt ønsket effekt. Men når de største pelsfarmen her i landet med 42 000 mink har de driftsforholdene vi ser her, kan dere i Senterpartiet fortsatt si med hånda på hjertet at det er bare et fåtal råtne epler som driver uakseptabelt? Jeg bruker ikke uttrykket råtne epler heller. Altså, poenget mitt er at det skal ha et sterkt og tydelig... Selve spørsmålet. Ja, ja, dere har sagt at dette er et fåtal som bryter reglene, da, for å si det sånn. Og når det er den største som driver på denne måten her, hva synes dere da om at dette, dere sier at det bare er et fåtal? Ja, en statsråd skal være veldig forsiktig å gå inn i enkeltsaker. Men poenget mitt er at jeg har et sterkt mattilsyn som skal gå inn i enkeltsaker og gi pålegg, eventuelt pålegg at de må slutte med produksjonen hvis de ikke forholder seg til de reglene som er satt av offentlige myndigheter. Mener du at det er et fåtal som blir til reglene? Poenget er at vi har et mattilsyn nå som... Kan du svare på spørsmålet? Ja, jeg kan svare på det. Og da må man bruke noen linjer på det. For at antall inspeksjoner fra mattilsynet har økt voldsomt. Og 3/4 av inspeksjonene er også uanmeldte, nettopp fordi at man skal avdekke uholdbare forhold og slå ned på de. Og forskjellen på den seriøse og den useriøse husdyrholder er at den seriøse husdyrholder gir et skadet dyr, et sykt dyr, behandling med en gang, eller at den avliver dyret. Altså, kan du nevne svaret på spørsmålet om er det et fåtal, eller er det ikke som driver uregelmessig? Altså, her er det en seriøs næring. Og så skal mattilsynet slå ned på de da, som driver useriøst. Så hva synes du da om at den aller største driver useriøst? Hva synes du om det? Altså, jeg kan ikke kommentere en og en utover, for det er mattilsynet som skal gå inn i den enkelte sak, gi pålegg, eventuelt bøter, tvangsavslutning, hvis det er nødvendig, eller anmelde til politiet. Hvert dyr skal inspiseres 2 ganger daglig, står det i reglene. Og 42 000 dyr, Vedum. Og dere har nekta å gå med på at man bør ha bemanningskrav. Alle skjønner at man har masse folk for å gjøre det. Det er et stort ansvar å ha dyr, om det er husdyr, eller du har dyr privat, og derfor så skal du ha et strengt tilsyn. Og det er derfor også Mattilsynet skal se etter at de som har dyr forholder seg til reglene, og hvis de ikke forholder seg til reglene, så skal Mattilsynet gå inn og sanksjonere og straffe de og gi veiledning. Sier Trygve Slagsvold Vedum, takk for at du kom til Dagsrevyen.